Vi har kommet til programmets siste post, og det er skjult kamera på programmet. Du og Ida har vært ute. Ja, det er helt hyggelig. Og vi dro på en butikk bak i brygget, og der var reglene ikke så enkle, men vi hadde en del heliumballonger som vi skulle feste på intetanende kunder. Hvis vi skulle gjøre det annenhver gang på samme kunde, hvis man blir oppdaget, så man tapt, eller hvis kunden går out of bounds før du får satt på din ballong, da har du også tapt. Nettopp. Har du merket det? Tror ikke det. Score! Ja, det er jo en del sånn da. Nei, jeg skal ta den. Han er feil. Hva? Jeg skal feste den, unnskyld. Sånn. Beklager. Fy faen, du er så jævlig drøm. Det er fælt å si det, men gamle folk er de beste offerne, for de er så trege. Vet du om det er noe forskjell på holdbarhet på de der kumeriene og tiene? Nei, de vil jeg ikke kjøpe bare tiene. Ja, det er homelka. Men den der... Det er sjokoladesaus. Å ja, men da er det veldig feil... Men du! Ja. Nei, ikke. Det er helt sykt at folk ikke merker det, liksom. Ja. Du merker det ikke selv, da. Nei. Nei! Den var utenfor. Nei! I know. Mats Hansen har tapt i skjult kamera, Ida Fladen. Det! Nei. Det er, ja! Det trodde jeg aldri skulle skje. Nei, det trodde jeg ikke. Det er godt jobba, altså. Ja, bra. Ja, samarbeidet med klipperen, så blir det sånn. Gratulerer. Gratulerer. Takk, takk.